Hallo, denne boken er til deg som kan make-up, til deg som ikke kan make-up, og det spiller ingen rolle hvilken alder du har. Jeg har brukt forskjellige aldre, forskjellige etnisiteter, og ikke minst lagt inn QR-koder, sånn at du kan se videoer av hvordan jeg legger sminken fra start til slutt. Lykke til!